Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin, og i dag så vi tilbake på Zoon. Og i dag så tror jeg det kan bli en litt spennende episode, siden jeg har tenkt en god del stund nå på hva jeg har da tenkt å gjøre på Zoon. Og nå er det da kommet frem til da sluttresultatet, eller det da jeg har lyst til å si til dere hva vi virkelig har lyst til å gjøre nå. Ok, så først og fremst nå, nå må jeg finne meg noe mat. Skal vi se her nå om hvor jeg husker virkelig ikke hvor jeg la mat min da. Jeg tror faktisk vi har nesten ingenting, som dere sikkert ser siste her. Vi har en del rotten flesh. Det er faktisk ingenting jeg har lyst til å ha, ingenting vi har bruk for. Så, vet du hva jeg skal gjøre? Jeg skal ta med faktisk, skal vi se her nå. Jeg skal ta med alle de her, kan jeg faktisk. Og så har jeg sikkert en kiste her, jeg har 13 stykker. Så har jeg sikkert et sign, der og det her, sånn. Og så betaler vi for litt mat til de andre som bor på zonen, eller de andre som... andre medlemmer i samfunnet her da, eller i zonen. Skal vi se her nå. Sånn, vi har med det, det er supert. Og ja, for dem som ikke husker, eller for dem som ikke så forrige episode, så satt... Bro, seriøst? Nei, please, er du seriøs? Ah, det der var trist altså, det var trist, det der må vi fikse opp i. Ah, det her var trist greier altså, det der var virkelig trist greier. Ok, skal vi se her nå, der en, ok. Skal vi se her nå, må vi tilbake igjen, og så må vi reparere det der selvfølgelig. Ok, det tar i alle fall ikke, forhåpentligvis ikke så lang tid da. Jeg vet ikke, du kan ta med en halv stack av dem her, så har vi vel nok, tipper meg. Nei, tenker meg. Ok, nei, fordi at den som ikke så i forrige episode, så satte vi opp en vei her. Dette var en vei jeg var faktisk veldig, ble faktisk veldig fornøyd med. Jeg synes den så veldig bra ut. Jeg kan vise dere litt her nå, skal vi se her nå, sånn. Sånn at vi har, vi bruker gravel, stone slab, stone brick, cobblestone og sånn. Så plutselig vi bruker wood, fences og slabs, som dere sikkert ser. Ser ganske fint ut altså, jeg synes det ser ganske fint ut. Vi har også kyllingfarm her, kufarm og søvefarm. Sheepfarm. Borti der. Så det er supert, det skal vi ta også, det skal vi faktisk ta også utvide veldig snart. Og så går vi bortover her, hvor vi kommer til første huset på zonen, og så kommer vi til Hjortesen sitt hus. Og så har vi farmen her, og så har vi resten av greiene her. Og her da bor Midgetcaptain. Vet du, jeg skal ta og gå inn Midgetcaptain og se hva han har. Han kan være at han har noe mat. Han hadde, ja, han hadde en del, men det er ikke akkurat det jeg trengt. Skal vi se her nå. Her har han i alle fall en annen ting, vet du. Jeg tar 37 raw beef, og så skriver jeg sånn. Skal vi se her nå. Lånte, eller tok 37 raw beef. Her får du bytte ditt. Elsk Nordavinen. Er det ikke. I don't know. Nei, de er. Sånn, der. Nå har vi gjort ferdig det i alle fall. Ok, da vet du det. Det vet du det. Men vet du, skal vi se nå. Nei, vet du, jeg kudda. Vi skal ikke gjøre noe. Det kan være at det her Mathias ikke vil ha vist. Det kan være godt det. Jeg har laget en ny vei, og sånn går jeg faktisk ikke den veien. Supert. Herlig, det er fantastisk. Jeg kommer til å ha en sånn her. Jeg kommer til å ha en liten overhang med taket. Jeg kommer til å være sånn her, basically. Huset kommer til å stå opp her, tenkte jeg. Jeg tenkte i hvert fall at den skulle stå opp her. Skal vi se her nå. Sånn. Den skal være avlang her. Så det vi skal gjøre da, det er at vi skal faktisk, nå trengte vi faktisk dørt da. Så hvorfor ikke jeg tok med mer enn det, vet ikke jeg. For her tenkte jeg å ha stallen. Jeg gjorde den. Jeg tenkte å ha stallen her. Og jeg har vel lyst til å fortsette å ha stallen her. Men nå må vi ta og lage en liten, lomme her som vi må fylle opp med jord. Så da vi kan lage vårt avlange hus. Det er noe vi må gjøre. Ok, skal vi se her nå. Bare la det her stå åpent her egentlig. Synes ikke at jeg trenger å lukte igjen akkurat nå, siden at nå er det ikke mørkt heller. Så det er jo supert. Og skal vi se her nå, nå skal bare huske 100% på hvor mye blokk vi skal ha. Vi skal ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 1, 2, 3, og så videre. Ok, da husker jeg det. Det husker jeg. Bare liksom rett i hodet, og så er det klart til å gå. Klart til å gå. Ok, beklager for det kommer sånne stygge lua sånn her også. Beklager det, det er mikrofonstativet mitt. Det skal sprøyte på litt olje. Skal jeg gjøre. Så det blir god snitt etterpå. Men det blir etter recording, det blir litt off-camera. Skal vi se her nå. Sånn.
Da vil vi egentlig bare fylle opp hele alt der med dirt. Så det blir supert. Det kommer også i alle fall en del videre også når jeg gjør det her. Skal vi se, er det 29 stykker igjen, har sikkert ikke nok. Men vi må jo se tilbake til huset for å så... for å så endte med dirt og maten som er satt på i ovnen. Jeg tror jeg skal ha en ven her, ja. Jeg tror jeg skal ha en ven der, ja. Vi starter i alle fall her med huset da. Eller her kan vi gjøre det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der. 1, 2, vent da. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Blir det riktig? Blir det riktig? 1, 2, 3. Det blir ikke riktig. Det blir ikke riktig. Nei. Der skal vi ha det. Sånn. 1, 2, 3. Sånn som der. 1, og... Bra! Bra, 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 bra. Ok. 1. Ok. Nå tar jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg vet ikke om det her går opp nå. 1, 2, 3. Vær snill, please, at jeg gjør det. 2, 3. Nei, det var en for... en blokk bort, skulle jeg. En blokk bort, skulle jeg. Det var... Ok, nei, men uansett, vi kommer oss videre. Vi kommer oss videre. Nå setter vi i alle fall opp denne foundation som dette. Hva ser du nå? 1, 2, 3, 4, 5, 6... 1, 2, 3. 1, 2, 3. Der, sånn. Da vet du. Da har vi i alle fall laget huset. Eller foundation og pit, sånn som du ikke skriver her. Kan vi se da om det blir riktig? Ja, det ble vel riktig det her, tenker jeg meg. Det ble vel riktig det her. Det ser i alle fall sånn at det ble riktig. Det er supert. Det er supert. Ok, så da er det egentlig å finne ut hvor langt det skal være. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10, 11, det skal bli jo bort til hit. Her tenker jeg egentlig en fin standpunkt, eller fin plass til å sette opp huset på. Vi må bare vente alle med det her livet her da, gått vekk, eller komme vekk. Kan søre dem også. Der, så tar vi fire saplings, som demonstrert her. Ja, god vis. Og så tar jeg bomber på dem. Ah, det var ikke nok. Kanskje den har haft mødler. Jeg vet ikke. Men det var i hvert fall ikke nok. Vi må hente mer bone meal. Vi må hente mer ben fra mer skelettorene. Men vi må hente i hvert fall mer av det. Så her er vel tre stykker inne. Jeg har to stykker her. Her er den andre plassen. Der har jeg en og ni bone meal. Sweet. Gjør om alt sammen til bone meal, da. For at spruce-spud er noe jeg trenger ganske mye. Noe jeg trenger veldig mye, faktisk også. Så det er flottes, Skal vi se her nå, bone meal her, der. Skal han komme opp eller? Kanskje jeg finner av gresset som er. Jeg tror ikke jeg vil komme opp, skal vi se. Eller så er det sikkert kanskje begynner av lys. Der kom han, herlig. Der kom han. Og sånn blir da treet. Det blir stort, det blir veldig svært. Så det er supert, det blir veldig svært. Det blir gigantisk. Skal vi se nå, 48, vi har nærmere en stack nå, det er supert, for da kan vi i alle fall lage de to tingene som jeg snakket om da, eller de to foundations som jeg snakket om. Før vi da avslutter episoden her, så fortsetter vi på huset neste uke på onsdagen som blir da. Så det blir jo supert. Og der i alle fall matcher dem synkronisert. Det er matcher dem. Oi, dæven, se på den der da. Den der var svær. Å, herregud, nå tror jeg har mye logs i seg. Å, dæven. Men uansett, der har vi altså tatt de her to stykkerne her. Så det er egentlig det vi skal gjøre i episoden her. Så da håper jeg virkelig at dere likte den. Vi skal sette opp resten av huset, eller sette opp resten av tingene her da. Jeg skal gjøre den etter spruce nå, så skal jeg begynne litt enn så vidt. Men fortsettelsen skjer i alle fall i neste episode, så da håper jeg virkelig at det skjer frem til det, for det gjør i alle fall jeg. Skjer veldig frem til en ny episode med Zoon, men før dere drar, eller før jeg drar, eller whatever du kan kalle det. Før videoen har avsluttet, så vil jeg spørre dere om hva dere har lyst til å se på Zoon, og det kan dere gjøre med å skrive i kommentarfeltet. En ting.
ikke skriv pranks, ikke gjør det. Jeg skjønner at det frister sånn, men problemet er at jeg synes ikke det er så veldig artig å pranke når du må si ifra at du skal pranke før pranken. Jeg synes jeg er bare idiotisk, beklager for å si det også, men jeg synes dere har ikke artig med det. Altså, det samme som å si, nå skal jeg ran banken deres. Hva artig med det? Hva meningen med det? Det samme som når det var den der bombetrusselen i Paris. Nå skal jeg bombe Paris, jeg. What? Det... Altså, nå, det var et litt dårlig eksempel, eller på en måte, det er på en måte ikke det samme, men pranks er litt mer artig, det jeg snakket om eksempler nå, det er litt mer alvorlige ting. Men dere skjønner sikkert hva jeg mener. Altså, skal du gå på en kafé, du har lyst på mat, så sier du, jeg tar maten her, og så går jeg. Altså, bro, jeg skjønner ikke. Det gikk i mening. Det gir bare ikke mening. Det gjør ikke sånt. Men samme sett, tusen hjertelig takk for å begynne her. Dere får klikke en tommel opp. Dere får kommentere. Dere får abonner. Så får dere ha en riktig god fredag videre. Ha det bra.